Hei, det er Lysglimt i Alliansen. Så jeg vil rette en video til alle som er aktivister, alle som er aktive, alle som vil bli aktive i Alliansen. For det handler om nå, det er jo å gjøre så mye som mulig, snakke med folk, distribuere materiale, debattere, action, action, action. Så det gjelder å gjøre ting, og alt du gjør er fantastisk. Kjempe i kommentarfelt, skrive artikler, lage videoer, fantastisk, delta på alle eventene som Alliansen har fremover. Det er jo først og fremst den store treffen i Arendalsuka nede i Arendal. Det er dit du må komme, treffe alle andre i Alliansen. Da snakker vi sammen, da deler vi erfaringer, da sprer vi materiale. Vi kommer til å trykke opp masse materiale og ha med oss ned til Arendal for å spre og dele ut. Og strategier ferdig og allting, så dukker opp der. Akkurat nå så er det viktige å gjøre, det er å snakke med andre folk og rekruttere. Og det kan du gjøre på så mange måter. Altså, Alliansen har et potensial. 10-20-30% av befolkningen bør stemme Alliansen. Og de er sinte, og de er oppgitte over tingenes tilstand, og det gjelder bare å komme i kontakt med dem og begynne å snakke med dem. Og det jeg mener, Facebook er et fantastisk verktøy. Slik jeg mener det skal gjøres, og slik som vi har hatt stor suksess med å gjøre, treff venner som også er Alliansen-supportere. Gå inn på Alliansens sider, gå inn på andre sider som ligner litt på Alliansen, en del av de alternative mediene og så videre som har dukket opp nå. Se på dokument, se på ekte nyheter, se på Reset, se på de som har liket de sidene. Noen ganger så blir du overrasket over hvem av dine venner som har liket de sidene. Chat dem opp. Hei, jeg ser du også liker Alliansen sin side. Skal vi ta en kaffe? Eller det samme med dokument, eller Reset, eller hva det skal være. Og så setter dere opp en chat i Facebook, dere to imellom, hvor du begynner å adde folk, adde flere og flere folk, og så kaller du den chatten Alliansen Elverum, Alliansen Gjøvik, Alliansen Halden, Alliansen Sulitjelma, hva det skal være, og begynner å adde folk, adde 8-10 mennesker, så begynner disse chattene å leve sitt eget liv, hvor man kommenterer nyheter, hvor man treffes, hvor man snakker om de lokale nyhetene i lokalaviser og så videre. Fantastisk. Derfra så vokser det, og hvert eneste tettsted, hvert eneste by i Norge, hver eneste kommune bør ha en sånn chat. Og det er bare at en setter den opp, og så begynner det her å leve. Og så skal vi da sørge fra sentralt hold til å komme ut med mer materiale, sende ut materiale og distribuere, og sørge for at valgkamporganisasjonen blir veldig aktiv og trimmet til lokalvalget allerede neste år i 2019, men enda mer mot neste stortingsvalget i 2021. Da skal veldig mye være på plass, men du jobber allerede nå gjennom å begynne å snakke med folk og begynne å lage disse lokale nettverkene overalt. Og alle gjør det, alle pusher på, alle gjør det de kan. Alle kan gjøre noe, og alle gjør alt de kan, så blir dette her en fantastisk folkebevegelse som skal virkelig flytte fjell og få ting til å skje. Vi skal få debatten opp, vi skal knuse løgnene, vi skal knuse politisk korrekthet, og vi skal få opp helt andre stemmer, helt nye stemmer. Sandruelighet, det er det vi står for. Dette skal vi få til. Alle må gjøre det du kan. Norge først.